Hey, mitt navn er Kristian Sanne. Jeg ringer fra Kjersin I Oslo. Ja. Hei. Jeg må finne ut om jeg kommer til rett navn. Hva heter du? Tor-Erik Heldal. Tor-Erik Heldal, da har jeg kommet til rett. Tingen nå at jeg vil gi deg 15 minutter til å gå på session. Og du har blitt utvalgt til å få et 5000 kroner I gavekort på session Markedet Haugesund. Konger, jeg på deg. Ja, du har kvarte på deg. Du kommer deg opp der fortest mulig. Og du vil plukke ut hvilket som helst klær, caps eller huver eller hva som helst. Og da kommer deg opp der og fort deg så bare ta han. Nå det din store sjanse her. Ja, det I kassen da. Ja, da kjenner jeg til referansenummer til deg hvert øyeblikk. Så får du kvarte 15 minutter på deg fra jeg kjenner referansenummeret. Ja. Så må det bare fortere, så bare kjøre den, ok? Ok, det. Det innforstått? Ja. Ok, lykke til. Ha det bra. Hei da.